Hei hei alle sammen, da skal jeg vise dere Matsus Redline felleski. Og den er det plate på fra Rottefella, også Move binding. Det er en binding som man kan flytte ganske enkelt uten å bruke verktøy ved å skru på den her. Og da ser man at bindingen kan flyttes i tre hakk, og det er muligheter til å få bindingen noen centimeter fram og tilbake. Når vi ser på hvordan den fellen er under, så er det den skia her. Fellen er en del kortere enn for eksempel på en Terrasonic-ski som ligger ved siden av her. Den er kanskje en 10 cm kortere. Så man skal ha gått litt på ski for å klare å få feste med Redline-skia. Når det er sagt, så fungerer det disse murbindingene alldeles helt glimrende. Det er ikke noe problem å gå på skien om det er minus 10 grader, eller kaldere i snøen. Man flytter bindingen så langt bak som mulig for den hvis det er kaldt, og hvis det er litt spore, litt isete og vanskelige forhold og trenger bedre feste, så tar man og bare flytter bindingen framover. Det koster litt å være kar, men disse skiene, de er virkelig verdt pengene og med den bindingen. Så da ønsker jeg lykke til!